Ja. Se der, ja, den byttet av seg selv. Hurra! Jeg heter da Rune Jøs, og jeg skal ta dere gjennom denne premieutdelingssesjonen. Vi ønsker jo at flere skal sykle, ikke bare på korte reiser, men også I reiser som kombinert med andre transportmidler. Og sykkel- og kollektivtransport fungerer veldig bra. Oslo har et veldig bra kollektivsystem, og det å kunne kombinere sykkel og bra kollektivtrafikk kan gi effektive og veldig fleksible reiser. Det et stort behov for sikker sykkelparkering av høy kvalitet ved knutepunktene våre, som beskytter mot vær og tyveri, og som også gir sosial trygghet. Derfor har vi gjennomført en åpen plan- og designkonkurranse for å finne et designkonsept for sykkelhoteller. Målet å utvikle et felles designspråk på T-banen som Oslo har sammen med Bærum. Sykkelhotellene skal kunne tilpasses forskjellige typer tomter og situasjoner. De kan være frittstående eller integrerte. Og enkelt å tilpasse til restarealer som ikke I bruk. Vi har eksempel på det, blant annet på T-banestasjoner som Ryen og Grorud. Oppdragsgiver for konkurransen har vært Oslo og Bærum kommuner med FutureBuilt som en glimrende tilrettelegger. Bra FutureBuilt. Liten klapp til FutureBuilt. Vi rekker det. Og premiesummen da på 1 million norske kroner, og det kom inn da 31 forslag fra 5 land. Og vi har hatt en jury. Og juryen har bestått av Eivind Vinsvold fra Oslo kommune, Britt Kristine Mathisen fra Oslo kommune, Britt Kyrkjebø, også fra Oslo kommune, Nina Sju fra Sporveien, Jan Wille Mundal fra Bærum kommune, Hanne Høybakk fra Bærum kommune, Kurt Singstad, arkitekt, sivilarkitekt, beklager, Henning Rekdal Nilsen, industridesigner, og Stein Stoknes fra FutureBuilt har vært juryens leder. Bra! Så vil jeg nå lese opp en del navn som skal komme opp på scenen for å hjelpe meg med premieutdelingen. Den første da Marianne Borgen, ordfører I Oslo. Ja, kom inn fortløpende mens jeg roper opp. Morten Skauge, leder av hovedutvalget Miljø, idrett og kultur, Bærum kommune. Og jeg såpass klønt at jeg trenger noen assistenter her, så jeg kan vennligst Eivind Vinsvold og Håvard Eriksen komme opp. Eriksson. Så ber jeg om at følgende deltakere kommer fortløpende opp på scenen. Marius Andresen, kom opp. Ragnhild Sletten Augusten, Gislund Halvdandotter, Nils Hoe, Marianne Proll Lien, Jørgen Tellefsen Relling, Maiken Seglem, Per Christian Solheim, Mikael Stabel, Elisabeth Sundin, Magne Wiggen og Nikolai Øvrebrekk. Øvrebekk. Beklager det. Ja. Marianne, Morten, take it away. Yes. Først av alt har jeg lyst til å si at det en stor ære å få lov å være her og dele ut premie. Jeg skal bruke talerstolen, ja. Juryen har plukket ut 7 forslag som vil motta premier, innkjøp og hederlig omtale. Og så står det på kortet mitt at vi har et stramt tidsskjema, og derfor så skal dere vente med applausen. Men Marianne og meg blitt enige om at vi tillater litt sivil ulydighet. Jeg lover å vise litt entusiasme for disse gode forslagene. Det veldig bra. Vi skal starte med hederlig omtale. Og hederlig omtale går til forslaget Din sykkelboks, som levert av Dissing & Whiteling Architecture AS og Ho 360 Consulting. Kom litt sånn fram så alle ser deg. Det fra København. Og juryen gir altså hederlig omtale til forslaget, da det viser at et sykkelhotell kan være noe annet enn et stort avlåst rom. Slik konkurransen etterspurte. Forslaget viser et elegant, det kan dere se oppe her, bokshotell med individuell parkering I egne sykkelbokser. Så gratulerer så mye. Her. Vær så god, du kan få en klem. Hederlig omtale går også til forslaget Magneten, levert av K8 Industridesign AS fra Oslo. Kom frem! Yeah.
Juryen gir hederlig omtale til forslaget for brukerperspektivet de har lagt til grunn ved utformingen. Basert på observasjoner og intervjuer har de designet et konsept for nye sykkelhotell som mer en ren sykkelhotelltjeneste. Gratulerer. Og da har vi kommet til innkjøp på kroner 50 000. Og det går til forslaget Sykkelstue. Det tegnet av Asplan Viak AS fra Oslo. Og prosjektet godt tilpasset på alle tomtene, og bruken av en stålgardin i fasadene kombinerer godt hensynet til både tyverisikkerhet og transparens for sosial trygghet. Stålgardinene gir en fin stofflig kvalitet, står det fra juryen. Så Ragnhild Sletten Augustsen og Gislund Halvdanardottir det som står her. Så gratulerer begge to. Vær så god. Og vær så god. Så må du få en kveld. Gratulerer. Gratulerer. Så det neste innkjøp på kroner 50 000. Det går til forslaget Trebølgen, tegnet av Sundin Lien, arkitekter fra Berlin. Elisabeth Sundin og Mari Proll Lien. Trebølgen et iøynefallende konkurranseutkast. Det vakkert og skulpturelt sett opp mot uttrykket i de eksisterende T-banestasjonene. Designet enkelt og samtidig svært virkningsfullt. Gratulerer. Og da har vi kommet til delt tredjeplass. Og kroner 200 000 går til utkastet Bike In, levert av Gottlieb Paludan Architects fra København. Gratulerer. Som dere ser av bildet, så utstråler dette forslaget eksklusivitet med et klart design og moderne formspråk. Bike In ett av få prosjekter som basert på hele bygningsmoduler og tilfører noe helt nytt inn i konkurransen. Så Mikael Sabel, gratulerer. Vær så god, måtte en klem. Gratulerer. Delt tredjeplass på kroner 200 000 går også til forslaget Sykkellykke fra MMW Arkitekter, Bjørbekk og Lindheim og Grid, alle fra Oslo. Kom frem. Sykkellykke et elegant prosjekt. Byggesystemet overbevisende, fleksibelt og nærmest byggeklart. Mønsteret i fasadene inspirert av tegningene i kommunenes felles berggrunn, Oslofeltet. Gratulerer. Gratulerer. Ja, og da jo nesten alle har fått blomster. så da det jo veldig spennende hvem som da får den store og viktigste førstepremien på en halv million kroner. Og det går altså da til Sykkelbølgen. Kom fram! Det levert av RFS Arkitekter fra Trondheim. Og det Per Christian Solheim og Jørgen Tellefsen Relling som står her. Og prosjektet som dere ser av bildet både enkelt og rasjonelt og ikke minst veldig vakkert. Det viser stor grad av fleksibilitet og bygget opp på standardselementer i tre som gir et ganske varmt uttrykk. Både materialene og det organiske formspråket spiller fint opp mot det eksisterende stasjonsmiljøet, sier juryen. Alt i alt, altså en meget, meget verdig vinner. Så gratulerer alle sammen. Det også slik at Vegard Forbergskog skal også være til stede her, som også har vært med på dette. Så ber også om at Vegard kommer opp på scenen slik at han også får en applaus. Så da det lov å klappe litt ekstra. Vær så god. Vær så god. Vær så god. Gratulerer. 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 Gratulerer.
Og da vi egentlig ferdig med alle prisvinnerne, og da synes jeg vi skal gi dem en ekstra stor applaus alle sammen helt til slutt. Da var jeg tilbake igjen. Hallo alle sammen. Har dere savnet meg? Det har dere, ja. Da først takker jeg Borgen og Skauge. For fantastisk utdeling. Hadde jeg hatt en premie for beste premieutdeling, så ville den gått til dere to. Hedelig omtale, ikke innkjøp, men delt. Så da ber jeg om at dere forlater scenen sammen med alle som har vært her oppe, bortsett fra vinnerne. Og da skal vi få... Og da skal vi få en kort presentasjon fra de som har vunnet her. Jo, takk, takk. Jo, vi synes det veldig spennende å komme inn på dette prosjektet her. Og det har jo potensialet til å bety veldig mye for veldig mange. Og jeg har da æren av å presentere prosjektet på vegne av teamet her. Vi har tegnet en veggmodul som kommer i to variasjoner. Den ene er beregnet for innspenning i eksisterende tak, og den andre varianten er beregnet for å være frittstående. Med en litt kraftigere stålramme bak, som kanskje skulle kunne bære et nytt tak. Og ved å sette sammen flere slike moduler, så får du av denne bølgeveggen. Og man kan variere størrelsen på sykkelhotellet, avhengig av hvor mange moduler man setter sammen. Vi har laget en liten illustrasjon som viser hvordan det kan se ut på Kolsås, en regnfull høstdag. Og hvis vi zoomer litt inn på Kolsås, så ser vi tydelig denne spileveggen som bølger seg og blir en identitet for sykkelhotellet. Vi ser også at vi får noen avskjermet sitteplasser mellom bølgene. Her har vi et lite utsnitt av Kolsås. Og hvis vi løser det opp, så ser vi at det består hovedsakelig av tre elementer. Du har denne spileveggen som gir en transparens til sykkelhotellet, noe som viktig for å gi en økt opplevelse av trygghet. Slik at man kan se hva som skjer både utvendig og innvendig. Og spilene er enklere å bytte ut ved for eksempel herverk eller skade. På taket så har vi solceller. Som gir elektrisitet til belysning og lading av elsykler. I det tredje elementet, som stålrammen, som den bærende konstruksjonen for både spileveggen og taket, så det integrert LED-belysning i stålrammen, og også noen sittebenker som stikker ut gjennom spileveggen, slik som illustrert her, da, hvor det sitter en person og venter på neste buss, eller kompisen som låser sykkelen inn i sykkelhotellet. Her en illustrasjon på Ryen. Sånn her kunne sett ut der på en varm sommerdag. Det har vært viktig å skape en felles identitet og et felles formspråk. Men vi ser likevel for oss at det kan utvikles stedlige dialekter av det samme formspråket på de ulike tomtene. Som for eksempel på Ryen. Og vi ser litt tydeligere i plan. Hvor du har noen betongsøyler der. Som man kan tilpasse seg litt etter, og man, da får denne bølgeformen litt større utslag enn du gjør på både Kolsås og Grorud, og følger da rytmen til disse betongsøylene. Den siste illustrasjonen jeg skal vise på Grorud. Slik kunne du da sett ut der. Vi ser her at det en litt mer subtil tilnærming til denne bølgeformen, men likevel en klar henvisning til det klare formspråket som vi har etablert både på Kolsås og Ryen. Tusen takk for meg. Ja, tusen takk til Per Christian, Vegard og Jørgen for en flott presentasjon av et vakkert sykkelhotellkonsept. Og ikke minst gratulerer med seieren. Og det også gledelig å se at det spirer og gror godt i underskogen av norske arkitekter.